tilbake og skal jobbe litt på bilen I dag. I dag planen at jeg hovedsakelig skal jobbe på bilen, og så har Steffen litt andre ting han skal gjøre på lager her inne I dag. Jeg tror de skal ha en liten dugnad på jobben. Ja, det der fyler. Dette en dyrebutikk, hvis noen lurer. Det var helt sykt. Ok, så I dag planen min å takle det aller siste rust, forhåpentligvis. Og tette alle sånne små hull I gulvet med noe fuge, og begynne å lydisolere, og så klippe ut sånne lydisolerstrips, og feste det rundt omkring bak I bilen. Og så det et par sånne andre ting her og der som jeg har lyst til å få gjort. Kanskje fjerne skilleveggen I dag, mellom førersetet og baki, og det der jo litt sånn her I forhold til ombygging av grønne til hvite skilt, men nå dette en såpass gammel bil at vi slipper den problematikken, heldigvis. Men ja, da kan vi egentlig bare komme I gang her. Ok, så I det lyset her så ser man jo virkelig alt. Jeg har teipet over alle sånne her skruehull som går ut av bilen, som må tettes. Her et, og det flere her borte. Alle disse her tingene her. Så alle de hullene må selvfølgelig tettes og fuges igjen. Og I tillegg så et par steder det litt sånn her overflate rust på gulvet, som jeg bare har lyst til å pusse vekk med en gang, sånn at det ikke utvikler seg. Og når de to tingene gjort, så tror jeg vi kan begynne å hive på litt lydisolasjon her, og det gleder jeg meg til, for det føles liksom litt ut som første steget, utenom den takhylten som vi gjorde sist. Det litt ubeskrivelig deilig å faktisk ha litt temperatur når vi jobber med bilen på en gang skyld. Og dagslys og sol. Og det I det hele tatt kunne se hva man driver med. Det som litt mindre digg å sitte med knærne på disse uenhetene I gulvet. Skikkelig vondt det faktisk. Så jeg tenker at så fort jeg får tatt og bare vasket av dette gulvet her, fuget, rustbehandlet og satt inn lydisolasjon mellom disse rillene her, så tenker jeg at vi bare kjører på å isolere gulvet og få inn et sånn subgulv så fort som mulig, egentlig. For jeg tenker jo fortere vi kan slippe å sitte på disse rillene på gulvet, jo bedre er det egentlig, for det ja, not my fave. Nå ser dere hvor masse hull det. Alt det svarte. Alle de svarte flekkene hull som jeg har fuget. Vi fant et par rustflekker på taket når vi holdt på med viften, så jeg har tenkt å bare ta og gå opp der og pusse litt og la dette tørke, og så går jeg inn og styrer på min lysisolasjon etterpå. Det er ganske kaldt I metallet på bilen, for det blåser en del I dag, og nå har solen akkurat gått bak et lite sånn her, en liten høy rett her bak. Så synd at det ikke varmere, men jeg tror det skal gå greit likevel. Fortsatt sinnssykt deilig å kunne jobbe litt ute I dagslys, så jeg klager ikke. Nå holder faktisk kameraet gått om på strøm her, ser jeg, så jeg tror jeg skal sette det inn på ladingen I butikken. Men ja, vi snakkes litt etterpå. Vi har hatt en liten pause og bestilte pizza, men nå kan han bare stå her I hyllen og kose seg. Vi skal fortsette. Jeg skal opp på taket med denne her. Så her oppe har jeg vært og pusset vekk et par flekker. Så nå skal jeg bare spraye på med denne her, og så bare oppå med lakk etterpå. Sykt misfornøyd med resultatet, men det I hvert fall ikke rust her oppe lenger. Det blåste alt for mye, så det blåste jo bare ut på denne takgrillen. Ble sinnssykt ujevnt her på toppen, og så klarte det jo selvfølgelig å blåse litt på viften her også. Jeg skal fjerne skilleveggen, og akkurat nå så henger den I to skruer, som jeg ikke klarer å løsne.
En der oppe, en der nede. Tror dere det hjelper? Det var dritlett med denne. Hva skjer? Herregud. Next step, lydisolasjon. Ja, never mind. Fordi at det alt for kaldt. Ok, ny dag. Nå er det faktisk klokken 9:30 på kvelden på en random onsdag. Jeg fant ut at vi hadde tid til å kjøre bilen inn på lageret i kveld. Og tenker å ta lydisolasjonen i dag, for jeg har ikke klart å slutte å tenke på det siden sist. Nå har vi fått parkert bilen innunder tak her, der jeg lager døren. Og akkurat nå så står det på en sånn varmevifte. Den der, den står på gulvet og varmer opp bilen innvendig, sånn at vi får litt temperatur på metallet, sånn at det fester seg ordentlig godt. Mens jeg venter på at den skal varme opp bilen, så skal jeg faktisk bi meg ut på et litt spennende prosjekt. Denne Ford Transiten har to batterier som ligger rett under setet her. Sånn som jeg har forstått det, så jobber de sammen når bilen er på, men det bakre batteriet er hovedsakelig starterbatteriet, og det fremre er hovedsakelig liksom AUX-batteriet til på en måte bilen. Og jeg mistenker at det fremre batteriet er litt dårlig. Nå gikk jeg gjennom biltømmer og plukket opp dette batteriet her. Sølvkalsium starterbatteri, 72 ampere, som skal matche det som allerede er i bilen. Og så, jeg har aldri gjort dette før, jeg tenker å følge noen videoer på YouTube, og så får vi se hvordan det går. Og jeg tenkte at jeg kunne noe like godt ta dere med. Nå har jeg tatt og slidet førersetet helt frem så langt det går. Og denne plastbiten her, den slider bare rett bak sånn. Ja, jeg vet ikke om dette har noe å si. Men når jeg kjenner på dette batteriet her, så er det, holdt jeg på å si, vanlig. Mens det fremre her er skikkelig varmt. Jeg vet ikke om det er batteri eller noe annet som gjør det, men og det skal jo sikkert ikke være sånn. Ok, så det jeg har gjort så langt er å fjerne de to skruene og den bolten der som festet denne dingsen. Battery charged. Det ser greit ut. Not so much. Det er det der jeg mistenker er dårlig. Og for å få det ut så må jo dette ut først uansett. Så jeg skal ta og finne frem en YouTube-video og disconnecte og hive de ut herfra. Ok, ikke sånn super lett å filme mens jeg gjør dette, men nå bare tar jeg og fjerner den negative terminalen først på det første batteriet her. Jeg har tatt på meg handsker bare sånn at jeg ikke skal dø tilfelle. Og må gjøre ikke miste disse små boltene, sånn ja. Ta-da! Da har vi løsnet den positive også, så da er det bare å legge disse til side. Prøv å ikke komme an i noe annet metall, kanskje jeg skal gå og finne noe teip. Ta ut det batteriet, og så fjerner vi det neste på akkurat samme måte. Så dette er det batteriet som var fremst, nei, som jeg tok ut først, som sto bakast, og det virker som det fortsatt henger med, men dette her, det er helt sånn varmt å ta på, og ser ikke bra ut, og det var det fremste som jeg tok ut sist nå, som vi tror er ødelagt, som vi skal bytte ut med dette her. Ok, det begynner å se greit ut. Nå er begge batteriene koblet til igjen, og nå er jo ikke de samme batterier her, så det er jo ikke helt ideelt, men det var det budsjettet til ut denne gangen. Da er det bare å koble på igjen denne beskyttelsestingen med de to skruene og den bolten der, og så er det good. Så da er i hvert fall det gjort, og det virket jo som det har gått greit. Vi har prøvd å starte bilen og alt funker. Nå er det i gang med lydisolasjon. Det er, jeg kjøpte bare to forskjellige typer av en eller annen grunn, en sånn her rull, og så bare disse arkene. Jeg tror det er 20 ark oppi her. Så nå er denne varmepumpen, eller varmeviften, stått på en liten stund. Krysser fingrene på at det er varmt nok til at de limer seg ordentlig fast. Jeg har lest at det er ikke så nøye om man lydisolerer gulvet. Vi får se, men i all hovedsak ting som liksom dette her. Det er faktisk helt sykt. Det begynner å komme seg nå. Vi har brukt opp hele den ene pakken, denne her.
Vi skal bare feste de tre etter vi har fjernet den plastikken. Men denne rullen her er fortsatt untouched, så vi har jo litt å gå på. Og som dere ser så er jo det ganske mye metall mellom hver bit. Sånn det fungerer er at man trenger bare å dekke 30% av liksom overflaten for at det skal ha effekt. Så det er ikke vits i å dekke hele bilen med dette greiene for at det skal funke. Jeg er i hvert fall veldig overrasket over hvor bra det har virket, bare på det, på sånn vi har brukt det nå. Oh my god. Det er så deilig. Did you ever stop and think, why spend too much time just getting ready? Honest. I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing. But I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking. Ok, det har gått mange, mange timer. Vi bestemte oss for å ta og gjøre en skikkelig deep clean av hele førerhuset på bilen vår i dag. Og blant annet fordi at vi har bestilt en ozongenerator som vi nå har pakket ut. Vi ville kjøre den i gang, for den renser liksom bare opp luften, dreper bakterier, gjør hele det der greiene der. Men før vi kjører den i gang, så ville vi bare ta ut setene, ta og rense de ordentlig. Vi har gjort det på førersetet allerede, og så har vi tatt og vasket gulvet der fremme, litt sånn overalt. Jeg skal ta dere med og vise bare kjapt. Litt dårlig timing, for nå har vi tatt av alle lysene her inne, siden vi skal ha den ozongeneratoren inn, men jeg kan prøve å lyse litt. Nei, det hadde sånn ingen effekt med denne lommelyktene. Vi har i hvert fall tatt og vasket dette setet, og fjernet passasjersetet som dere kan se, og så bare skrubbet gulvet så godt vi klarte. Men ja, vi skal i hvert fall ta og kjøre i gang den ozongeneratoren nå, og så i mellomtiden ta og vaske passasjersetet og de gulvmattene som vi bare trakk ut der. This time, girl, I know what's bothering me. Nå er setet helt skrudd igjen, og gulvmattene er tilbake på plass. Nå ser dere kanskje litt bedre at vi har vasket her fremme. Setene er ren og pen, og hele alt her er vasket. Her har dere jo forresten resultatet av lydisoleringen i går på denne siden, og hele taket. Og da vi kjørte hjem i går, så kunne vi merke at det var vesentlig stillere. Så det er jo dritkult at det faktisk funker. Nå holder vi bare på å rydde opp igjen. Klokken har faktisk blitt 1:15 på natten, så det er vel på tide å dra hjemover. Så vi har bare limt sammen noen pappbiter etter formen på bilen, så det er skjært ut en hjulbue på denne siden også. Via denne pappdesign-tingen så skal vi line opp XPS-platene sånn at vi vet sånn cirka hvordan vi skal skjære dem til. Det ser ut som dette er en og en, men dette er faktisk et stykke, og så er de laget sånn at man skal kunne på en måte tre dem inn på hverandre på disse hakkene. Så her ligger det altså fire plater. En der. Akkurat nå ligger det tre inne i bilen der Steffen holder på. Ganske nice egentlig hvordan disse tre platene her bare linet opp ganske perfekt med vidden på bilen. Men vi må likevel skjære litt i denne her. Fordi at selv om den så å si er helt på linje med kanten av bilen her, så har vi lyst til å plassere en planke bare akkurat på enden. Både for å liksom støtte opp litt her og
for å støtte opp på steget. Og i forhold til alle disse gropene her, så har vi tenkt på litt forskjellig. Vi har vært innom å blant annet legge rockwool nedi. Vi har vært litt sånn frem og tilbake på hva vi i det hele tatt skal isolere gulvet med. Men det vi har kommet frem til nå er at vi skal skumme disse gropene, og så kommer det til å på en måte hefte seg til XPS-platene og dekke alle gropene, så vi slipper lufthull. Og planen da er at vi skal bruke, ja, for å lime fast de plankene i bilen, så skal vi bruke denne her power grabben bond. Men ja, til de gropene under XPS-platene, så skal vi bruke denne Tech7 isolering og montering byggskum. Her er det ganske kjapt, og lydisolerer og varmeisolerer. Og den driver ikke og råtner eller noe sånt hvis det liksom skulle komme fukt under der. Så det er vår plan for isolering av gulvet, og nå er vi egentlig ganske godt i gang, så det ser ut som vi får dette gjort i dag. Jeg gikk tom på strøm. Dette er the aftermath av å kutte alle XPS-platene til size. Ser ganske bra ut. Siste stykke. Det er jo sånn det kommer til å se ut når vi er ferdige å lime. Ok, så vi har tatt og bare passet på at gulvet er rent, selv om det ikke ser sånn ut. Og så har ikke vi tørket opp. Vi lot det liksom være litt vått. Ja, det er helt umulig å se, men vi lot det være litt vått, fordi at fukt er tydeligvis bra for at både den skal hefte seg bedre og herde fortere. Siste bit? Ja, yes, så har vi akkurat sprayet på her, så det der holder på å utvide. Nå må det komme ut og gjøre det 3 timer til pakningen. Så, nå er siste biten på. Så nå skal vi bare fylle hele bilen med sånne 20 kilo sekker. Så her er nå 20 sekker. Som er 20 kilo per sekk, så 400 kilo da. Da er det bare å rydde opp da, mens vi venter på at bålet skal bli ferdig stekt. Skummen presser seg opp, og tror dette ser skikkelig bra ut altså. Skal du ta hele veien rundt alt? Ja. Da er vi nesten ferdig med å bære ut sekkene. Vi har skummet hele veien rundt, og det driver og ekspanderer. Da er vi straks klar for å begynne å ta inn kryssknerplatene, som vi har planlagt hvordan skal ligge. Det blir en på langs den veien der, og en på langs i midten den veien der. 400 kilo senere, så var det tomt her. Ja, vi bare kjørte på og tømte denne flasken med byggskum opp i taket.
og her fremme tyter det jo ut, så... Vi er offisielt ferdig. Klokken rakk å bli 5. Jeg er helt sykt trøtt. Det har vært en lang dag, men jeg er så glad for at vi fikk gjort det. Nå har vi et gulv å jobbe på fremover. Jeg skal hive av meg dette kaoset. Og så skal vi kjøre hjem. Og sove. Ok, det er senere på dagen på lørdagen. Vi dro jo herfra basically i dag tidlig. Vi har vært hjemme og sovet, og så kjørte vi bare tilbake på lageret igjen i dag, bare for å rydde litt. Basically, vi har ikke tenkt å jobbe på bilen i dag. Jeg har i hvert fall ikke kledd meg til det i det hele tatt. Men vi er bare innom en liten tur, og du i sekkene er ute av bilen, som dere kan se. Og det blir skikkelig bra. Så her har dere gulvet og hvordan det ble, og så kan dere også se hvordan vi lå platene. Vi har en kryssfinærplate den veien helt i front, som er liksom der vi kommer til å være mest, altså gå mest, fordi at alt fra hjulbuene og bak her, det blir basically bare sengen. Så vi lå en plate under sengen den veien, og så ved hver side av hjulbuene så fylte vi inn gapsene med litt mer sånn, altså der måtte vi skjære til litt mer sånn ujevnt og sånne ting. Så sånn ble jo det. Og her kan dere jo se lagene da. Vi bygde jo det litt opp ifra selve bilgulvet. Denne her lekten her fungerer jo som på en måte en støtte og en stopper for isolasjonen. Den er 5 cm i høyden her. Og isolasjonen var også 5 cm, men det var jo alle de rillene i gulvet, så den glipen i høydeforskjell mellom isolasjonen og denne her planken her, det har vi fylt inn med bare enda en kryssfiner, og så selve gulvet på toppen. Og så kan jeg jo bare vise, ikke at det er så lett å se for seg her nå da, men layouten vår blir jo litt sånn at her er skyvedøren, så blir det på en måte en liten sittebenk på den siden, vask her, og så går fortsetter liksom kjøkkenet rundt her foran oss nå. Sittebenk her igjen på denne siden, sånn at det blir seng, benk, benk, og så kan du dra et bord ut fra sengen sånn. Så vi skal jo som sagt ikke jobbe noe på bilen i dag, men vi kommer tilbake hit i morgen, og da skal vi begynne på isolasjon på veggene. Og det kan bli en litt sånn tricky sak, fordi at du har jo skikkelig mange ujevnheter og groper og alt mulig på veggene. Taket er jo de samme reglene som er i gulvet. Men vi har nå funnet ut at vi skal bruke Rockwool til hele den prosessen. Det var liksom det billigste og beste alternativet vi fant som var tilgjengelig for oss her i Norge. Og ja, hele den prosessen begynner i morgen, så det... Jeg tenker jeg plukker opp kameraet igjen da, og så snakkes vi når vi setter i gang. Ok, det er søndag, og vi er tilbake for å jobbe med bilen i dag, og det er helt nydelig vær. Solen skinner, og vi har fått bilen inn på lageret. Bare se hvordan solen skinner inn på det nye gulvet vårt. Det er selvfølgelig ikke ferdig. Dette er jo på en måte bare et subfloor som vi skal ha så lenge vi bygger. Vi skal legge fint gulv oppå, men anyway. Her skal vi stå og jobbe. Selv om det hadde vært dødsdeilig med solen inn på lageret hele dag, så tror jeg vi må stenge porten litt, bare for å holde litt varmen, fordi at jeg tror det er 1 grad ute. Ok,
Ok, så vi har vært litt sånn frem og tilbake nå med hvordan vi skal gjøre denne isolasjonsgreien, spesielt i taket, for det er jo på en måte den mest utfordrende biten. Så tanken først var, skal vi se om jeg kan flytte kamera, å feste alle disse tauene, som dere kan se her litt sånn på kryss og tvers. Vi har allerede festet flere sånne tau langs hele taket på bilen, og så var liksom tanken at vi skulle bruke de. Det er ikke så lett for dere å se, men at vi skulle på en måte legge isolasjonen bak tauene, så skulle tauene holde oppe. Men problemet med det er at da får du her, i nærheten av hver av disse metallbjelkene i taket, så får du på en måte et område som ikke blir isolert, eller der du skviser isolasjonen for mye. Så nå skal vi ta og kutte ned igjen alle disse tauene vi har festet bak i taket her. Og så skal vi gjøre en ny prosess. Vi skal feste kryssfiner i cirka en sånn her bredde over disse metallbjelkene, sånn at de henger sånn som dette her. Stifte tau i de, og så legge isolasjonen under der. Og så har vi allerede tatt og brukt litt av den fugeskommen som var til overs fra hinndagen. Den har vi tatt og sprayet opp i denne metallbjelken, sammen med den der bak. Men den som jeg peker på nå, og en til på denne siden her, de har ingen skum bak seg. Så det vi skal ta og gjøre da, er at vi har fått en sekk med ull. Det er helt vanlig saueull, og det skal vi ta og stappe ned i alle disse gropene i de bjelkene som går langs taket. Så det er det vi skal gjøre nå, bare for å gi en liten update. Ok, så her har vi en, to poser med vasket ull, og det vi gjør nå er bare å rive av flak som dette her, og så bare stappe det bak i det, sånn egentlig. Så dette er prosessen da. Jeg skulle ønske vi hadde mer av dette saueullgreiene, så hadde vi seriøst brukt det på hele bilen, for det er så deilig å ta på, og det fungerer skikkelig bra som isolasjon. Ok, statusoppdatering da. Gikk det greit med det du nettopp gjorde? Yes. Jeg brukte power, grab and bond. Ja, samme limen som vi brukte på gulvet. Ja, den har jeg brukt oppunder hele her. Vi vil egentlig skru minst mulig i bilen. Det blir litt skruer og lim. Så bruker vi det på rammeverket, og så stifter vi fast noen bånd over her, så legger vi isolasjonen opp under kanten her, innimot. Og disse er jo støffet, blir det samme hele veien bort. Så gjør vi det samme på veggen etterpå. Og så kommer disse også, limt og skrudd, så blir det kledd, og så blir det jævlig godt isolert. Men det er jo winter van. Winter van? Winter van. Det blir bra det, det er sikkert litt overkill, men... Mens Steffen har gjort det, så har jeg stampet alle disse her oppe med ull, i tillegg til et par andre plasser. Bak sånn hele veien her, i tillegg til at jeg har stampet ull bak her, så dere kan se på begge sider. Sammen med inni denne, på hele siden der, på oppsiden her, og nå holder jeg på å jobbe meg nedover denne siden her. Ok, så som dere har sett, så har vi brukt saueull i alle disse små hølene og krinkene og krokene som er vanskelig å komme til. Som jeg har nevnt før, så hvis vi hadde holdt på å si hatt mulighet, det hadde vært lett å få tak i, så hadde vi sikkert brukt saueull til det meste av isolasjonen. Men det er ikke det letteste å få tak i, så der som jeg har brukt saueull nå og stappet det oppi, der kunne vi sikkert også skummet. Skal vise deg, Mathur? Hva kan du gjøre? Ok, så det har absolutt gått noen timer siden sist vi viste dere en liten update, men sånn ser det ut nå. Vi har tatt Rockwool i disse nedre seksjonene her, sammen med her oppe. Og så har Steffen holdt på med å bygge rammeverk i taket her, og bæring til overskap som kommer
på sideveggene her oppe. Så ting tar tid, herregud, vi har stått på i dag. Men det blir jo skikkelig bra etter hvert da, så det er veldig gøy å se fremgang, selv om det føles ut som en lang prosess akkurat nå. Jeg har styrt på med ullen og Rockwool i hele dag, og det ser jo ikke ut som så mye, men alt i alt så tar ting veldig, det tar jo lang tid, men nå begynner det å se ut som det faktisk liksom kommer, at det faller litt på plass, nå når vi har tatt de seksjonene i veggen og litt sånn her. Og nå når Steffen har fått opp de lektene i taket, så er det bare å skyve de der 5 cm isolasjonsplatene rett oppi der. Så det går egentlig bare fortere og fortere nå fremover, men vi må gi oss snart, for det er mandag i morgen, og som dere så har det begynt å bli ganske sent, klokken er snart 12. Men jeg er veldig happy med alt vi har fått gjort i dag, så langt i hvert fall. Alle disse her er det. Ok. Det er bare i stedet for tau, akkurat når vi kjører. Ja. Det er glad vi kjører stiftingen, for det der er faktisk, det er bare et par skruer. Mm. Ok, hei fra helt i slutten av mars. Det har gått noen uker. Jeg har avventet litt med å publisere denne videoen her, fordi at jeg trodde egentlig at vi skulle få gjort liksom resten av isolasjonen på sideveggene på bilen. Det eneste vi ikke kom til sist vi holdt på med det. Men det viser seg at det er noen ting vi har lyst til å styre litt på med før vi gjør akkurat den biten der. Vi har lyst til å trekke litt ledninger. Sett i gang med det elektriske, og ellers bygge litt av rammeverket på bilen, ting som skal liksom støtte opp veggen og så videre og så videre. Vi har gjort ganske mye i denne videoen allerede, så at jeg bare publiserer den, og så får dere sett resten av isolasjonen litt etter hvert i lag med andre ting, og uansett så har jo vi på en måte, altså det blir den samme prosessen som vi kommer til å gjøre på resten. Så da er det altså det vi har igjen liksom siden på dørene, eller siden på bilen, mener jeg, og så må vi isolere dørene. Og det får bare komme i en annen video, fordi at det er ikke hovedprio akkurat nå. Ja, følte bare at jeg måtte gi en liten sånn outro/disclaimer, fordi at hele denne prosessen avsluttet litt brått her nå. Så ja, det blir egentlig det for denne gang, og så i neste video så er det mest sannsynlig det elektriske vi skal styre litt på med. Jeg er alt for ivrig til å komme i gang. Dessverre så er det litt sånn eksamensperiode for oss nå snart, så det kommer til å bli litt sånn andre prioriteringer den neste måneden, men frem mot sommeren, og når sommeren setter i gang, så blir det fullt kjør her nå. Så jeg gleder meg masse til dere får se de neste stegene. Jeg gleder meg til å komme så langt selv, og ja, tusen takk for at dere følger med. Jeg håper dere likte videoen, og så snakkes vi i min neste. Ha det!